God morgen! Oi! Good morning! Nå ble jeg veldig solfylt. Spotlight! I'm in the spotlight. Jeg er på vei til jobb. Guro har nettopp kommet hjem fra jobb. As we do on Mondays. Nettopp og nettopp i går. Ja, det er jo ikke så lenge siden. Nei, litt over en time. Ja, det er nettopp. Når jeg skal på jobb, da har du nettopp kommet hjem hvis du liksom er allerede ferdig. Mm-hmm. Ja. Så det her er siste gangen dere ser meg og Guro sammen i dag. Dun, dun, dun. Men i morgen så blir det YouTube-dag og middag med mamma og Petter på kvelden. Masse filming. Vi skal... vi har 4 videoer vi vet om at vi skal filme i hvert fall. Og så har mamma bestilt tunfisk-wrap til middag. Surprise! Ja, men nå er det lenge siden vi har hatt det, så nå skal hun få det. Ja, altså for å si sånn da, forrige gang vi spiste det var jo når vi, eller forrige gang hun spiste det, var jo når hun prøvde å lage det selv når vi var i London med pappa. Ja. Og det gikk jo ikke så bra, for det smakte ikke som våre. Nei, og det er i november, så da, ja. da fortjener hun... Ja, men hvis du og Petter skulle ha noe annet også, så er det ikke synd på dere alt, jeg får si. Nei. Pluss at jeg liker tunfisk, bra. Pluss at jeg sier ikke at det er synd på meg når jeg må spise det, jeg bare synes ikke... Det er like godt som mamma synes det er da, for å si det på den måten. Altså, det her er jo mammas fleskluppe. Ja. Unnskyld, jeg har bare sovet under 2 timer i natt. Jeg er så trøtt. Ja, men du får passe på at du får sove til du legger deg og sove litt etter da. Ja. Ellers blir ikke du noe morsomt selskap for Petter i kveld? Nei, men han pleier å ta seg en lur han også, så da kan jeg lure sammen med han. Ja, men da er du, hvis du venter så sent med å lure. Sove, så kommer ikke du til å få sove i kveld igjen. Så du må stille klokka når du legger deg etterpå. Ja, greit. Maks 2 timer. Yes. Pia er streng. Ja, men ellers så får du ikke sove, og så er du like trøtt i morgen. Vi må også takke Elise for en utrolig fin kommentar på vloggen fra i går. Ja, tusen takk. Det var en kjempehyggelig kommentar. Jeg vet at du ønsker deg 3-5 matlagingsvideoer i uka, men det kommer vi dessverre ikke til å få til. For det første så har vi jo bare 5 videoer i uka, og for andre så... Har vi ikke penger til å lage så mye matlagingsvideoer? Nei, altså det koster litt da hvis vi skulle laget... Hvis hver video skulle vært en matlagingsvideo, så hadde det blitt ganske dyrt. Så det kommer nok ikke til å skje, men det, altså, vi har mat på mandag, og så innimellom så blir det bloggserier hvor... Det er matlagingsvideoer det også, så vi kommer ikke til å slutte med å lage matlagingsvideoer. Nei. Det kommer vi ikke, men vi kan ha litt annet jo, også. Vi kan jo prøve å bli litt flinkere til å gjøre sånn som vi gjorde i vloggen i går, at vi inkluderer... Litt sånn matlaging og mat og sånn i vloggene. Ja. Ja, det er sant. Så, men nå er jeg på jobben, så da ses vi etterpå. Jeg har også tatt meg neglelakk, noe som er skikkelig rart, for jeg har ikke hatt neglelakk på meg på kjempelenge. Men jeg tok da på meg en Sally Hansen svart neglelakk, som er en sånn gel-effekt neglelakk. Og jeg føler liksom at jeg har blitt skikkelig flink til å liksom holde meg innenfor linja, for å si det sånn. Ja. Her ligger det bind. De skal også med. Det er nå litt senere på dagen. Nå tenkte jeg at jeg skulle pakke tingene mine og så dra til kjæresten min. For nå har han sikkert kommet hjem fra jobben, og da skal vi prøve å finne ut noe middag og litt sånn. Jeg fryser skikkelig i dag. Jeg tror ikke det er det at det er så veldig varmt. Varmt. Jeg tror ikke det er det at det er så veldig kaldt. Det er bare det at jeg er skikkelig frossen. Som sagt så har jeg bare sovet i... Jeg sovet under 2 timer i natt. Jeg har ikke fått til å sove noe nå. Skal legge ut kjolen av baggen, for det er ikke noe vits å dra med kjole. Og så må jeg... Der hadde jeg lagt den. Så nå skal jeg da til Petter. Dere ser jo ingenting på noen del sterke lys på kjøkkenet. Jeg har lagt ut dagens video, som er da en risbolle som Pia har lagd. Vet at noen kanskje tror at det er en sånn puffa risbolle, men det er det da altså ikke. Det er rett Pia har funnet på. Hjelpes meg altså. Så jeg skal en liten tur innom Pia på jobben før jeg kjører til Petter. Så jeg håper ikke at trafikken er for gæren. Klokka er 4:30, så mest sannsynlig så er det. Jeg har også betalt internettregninga i dag, og sykehusregninga fra når jeg ble lagt inn på sykehuset på nyttårsaften.
Så i dag så har jeg vært skikkelig voksen. Ja vel. Hjemme fra jobb, eller for å være litt ærlig, jeg har vært hjemme en halvtimes tid, men jeg har bare ikke vlogget noe før nå. Mamma var så snill at hun spanderte middag på meg på Deli De Luca. Dere skulle hørt meg og mamma i bilen når vi prøvde å komme på hva den nye bensinstasjon-type tingen het. Vi kalte det ikke det, for å si det sånn. Vi hadde alle bokstavene med, men det var mye rart. Men vi kjøpte oss bare en sånn panini med salami og ost. De er så gode. Så vi koste oss med det, og da satt vi på bensinstasjonen, for nå har de jo de Deli De Luca-greiene, er jo så utrolig fine, med båser, og det er jo så, du har egentlig ikke på følelsen at du var på bensinstasjonen. Det satt et par bak oss, som jeg tror var på date, det synes jeg var å ta den litt langt, men det er utrolig fint der, og det er liksom, ja, mamma bare satt og pratet litt, og koste oss litt, og sånne ting. Nå skal jeg få skrevet blogginnlegget til videoen vi la ut i dag til den risbolletingen, og få lagt den på bloggen, og så kan det hende jeg går og legger meg, ikke med en gang, men ikke veldig snart. Dere kommer til å se meg mer i dag, det er ikke det. Jeg tror ikke Guro har vist dere det vi fikk i posten i dag. Jeg fikk ikke filmet det mens jeg åpnet det. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere til en sånn kitchen gadget video, vet du. For det kommer til å komme flere. Jeg vet at det er noen som har spurt om det kommer flere. Og vi har nok til i hvert fall filmet to til. Men det kommer nok ikke før i februar i hvert fall. Men det kommer flere. Men jeg fant på eBay, så fant jeg den her. Og det er en sånn som du kan lage pingviner av ris og sånn seaweed type ting. Og det måtte jo Guro, jeg måtte jo bare kjøpe det, så Guro og jeg kan lage pingvin risfigurer. Bare fordi at Guro er så glad i pingviner, så selvfølgelig må vi det. Kan ikke fatte og forstå noe annet. Og så har jeg fått noen klistermerker til planneren vår i dag, men da tenkte jeg at jeg snur kamera. Jeg fikk de her, de er fra, skal vi se, Linus Pots. Det her var bare en sånn thank you, sånn gratis greie som jeg fikk med. Og hvor kult er det ikke at det er pingviner på? Og jeg synes jeg lurer på om denne personen tegner dette her selv, for de var utrolig fine tegninger. Men det er liksom ikke sånne klistermerker som jeg ser andre steder. Og det jeg kjøpte var sånne januar-setter til å planlegge månedsoversikten med. Så de ser bare sånn, du får med en sånn. Jeg kjøpte det fordi at jeg så den pingvinen da, og tenkte det passet til Guro. Jeg har kjøpt to, så Guro og jeg får et hver. Så da er det bare sånn til på toppen, og så er det sånne ting som jeg bruker de her til å markere når jeg skal jobbe, for eksempel. Og så bare litt sånn, det er ganske mye mindre det setet her, for som regel de vi brukte til Erin Condren var jo på tre ark eller noe sånt nå. Så det er litt synd at ikke det er noe mer, for jeg trenger, for eksempel så trenger jeg mer sånne. Så det er litt lite, men siden vi nå har nye planer, så blir det litt sånn prøve å feile i førsten, men da har vi i hvert fall et sånn som vi kan teste ut. Vi fikk den børsten her i glosseboksen. Jeg lurer på om det var i november glosseboksen, eller i hvert fall en eller annen glosseboks nå i slutten av forrige år. Og den her har vært helt genial, og en del av redningen min, for jeg har hatt så flokete hår i det siste. Det er en sånn litt sånn tangle teaser-lignende ting da, bare at den er fra Heron. Og den her har seriøst vært en del av redningen. Jeg grer hår med den her når håret mitt er vått, når jeg nettopp har kommet ut av dusjen. Og den gjør det så mye lettere å få ut flokene, fordi at håret mitt har vært så krøllet i det siste. Nei, ikke krøllet, floket i det siste. Men den her har helt seriøst hjulpet. Så den er en sånn liten sneak peek, men den er en del av favorittene mine i januar. Det får en sånn liten mini first impression type ting i vloggen i dag av den maska her. Det merket her, Formula 10.0.6, er et av favoritt
merkene mine når det gjelder sånn hudpleie. Jeg har et produkt av dem her i dusjen, jeg kan vise dere. I det foredraget da. Og det har bare vært en smule lenger i armen, så... Jeg har den her, som jeg har brukt faktisk i flere år nå, som jeg bruker i dusjen, som er en sånn foaming, cleansing type ting. Helt genial og så utrolig bra. Jeg kan ikke skryte nok av den her. Og jeg må sette den tilbake i dusjen, for ellers så glemmer jeg å ta med når jeg skal i dusjen etterpå. Dette er forresten redning nummer to med flokete hår. Og Guro kjøpte seg den her, jeg vet ikke når hun har kjøpt den, for å være helt ærlig, fordi at hun sa ikke fra til meg. Eller, det er ikke det at hun ikke sa ifra til meg, men jeg må bare sette bort luggen. Lekker på håret, Pia. Lekker! Men jeg tenkte at jeg skulle prøve den i dag, fordi at jeg er litt sånn, jeg har litt vondt i hodet i dag, så jeg har lyst til å ta på meg en ansiktsmaske, og så gå og legge meg etterpå. Og det står da, jeg har vasket ansiktet, og så står det at jeg har tørket det, det har jeg gjort. Jeg lot det bare lufttørke litt mens jeg holdt på å rydde på benken her. Og så skal det da være et tynt lag over hele ansiktet, og unngå øyet selvfølgelig. Og så skal den da tørke i 10-15 minutter. Så det passer jo greit. Jeg tror kanskje bare jeg tar litt på handa mi sånn. Og så skal jeg bruke bare en børst til å ta det på meg. Og så må jeg se meg i speilet og se hva jeg gjør. Så dere får se meg litt fra siden. Dette er egentlig bare en sånn foundation børsteting, men jeg er litt sånn rar. Jeg trenger mye mer enn det her, for å si sånn. Jeg er litt sånn rar når det gjelder det å ta på sånne ting som det her. I do not like it. Så derfor så tenkte jeg at jeg brukte en kost, og da bare... Jeg skal jo ikke gnide inn i huden sånn sett, så jeg bare trøkker det på med den her. Jeg er en sånn typisk sånn der... Hvis du noen gang har lagt merke til mannfolk som skal smøre seg, eller... Hvis de skal smøre ungene sine, eller et eller annet sånn greier, så har de bare bruker fingertuppene. Og sånn er jeg. Jeg hater egentlig å ta i sånn krem og sånn. Så får vi se da, om jeg tåler den ansiktsmaska her. Jeg tålte jo ikke den jeg prøvde på julaften, som vi også fikk i glosseboksen, eller lille julaften var det vel vi prøvde den. Men den tålte jeg ikke, så vi får krysse fingrene for at jeg tåler den her. Setter opp den her. Så nå skal jeg la det tørke i 10-15 minutter. Jeg tror jeg tar og setter ringeklokka mi på 12 minutter. Og så skal jeg ta det bort. Da har det gått 15 minutter. Og jeg skal vaske av meg dette greiene. Jeg velger bare å bruke en klut og beklager vinkelen på dette her, men jeg har ikke så veldig mange steder å sette fra meg telefon. Plutselig at nå snakker jeg veldig rart, for ansiktet mitt er helt stivt. For det her... Han blir helt stiv, men det er ikke svidd eller noen ting, noe som lover bra. Jeg tar en helt ren klut med varmt vann, og så vrir han ikke helt opp sånn at han er ganske våt. Og så tørker vi av maska. Så da kan det virke som jeg i hvert fall tåler den her da, det er jo bra at jeg skal tåle noen slags masker. Jeg tar også et helt rent håndhåndkle og bare tørker over ansiktet etterpå. Sånn. Og da kan jeg ta ned håret og ta ut den. Og så skal jeg bruke
ansiktskremen min som er Skin Protection fra L'Oreal Paris, og bare smør meg inn. Dette er egentlig en dagkrem, men jeg har gått tom for nattkremen min. Så da bruker vi dagkrem både kvelden, på kvelden og på morgenen. Og så står jeg på tærne i håp om at dere kanskje skal se meg litt bedre. Jeg må si det at huden min føles veldig, veldig myk og deilig ut. Skal vi se hva han sier at han skal gjøre? Dette er jo da en sånn cleansing mask ting, så han skal jo rense, og det føler jeg virkelig at han gjorde. Det anbefales å bruke 1-3 ganger per uke, så denne kommer jeg helt klart til å fortsette å bruke. Jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den så mye som 3 ganger, for at jeg lurer på om jeg skal kombinere den med en fuktighetsgivende maske også. For jeg trenger ikke bare rensing av huden, jeg trenger også fuktighet. Rett før jeg legger meg så smører jeg også inn med øyekremen min, men det gjør jeg ikke nå. Og så, for jeg har jo en del ansiktsmasker som jeg har kjøpt på eBay. Hvis ikke jeg tar helt feil, så lurer jeg nå på om Guro har fått linka til den i den vloggen der jeg snakket om den. Men det jeg hadde tenkt å spørre dere om, for at det her, så det er 2 av hver maske. Så det er ikke liksom, det her er ikke på en måte en av hver maske, så det er så mange forskjellige, men det er ganske mange forskjellige. Så det jeg lurte på var om dere har lyst til at jeg skal lage en video der jeg viser frem alle maskene og de forskjellige maskene jeg fikk. Eller vil dere bare se dem sånn etter hvert når vi bruker dem, så legger vi et bilde på Instagram eller tar dem i vloggen eller noe sånt ting. Fortell meg hva dere syns, så kan dere velge selv. Nå skal jeg bare redigere vloggen og så gå og legge meg. Jeg og Guro skal ut og gjøre noen ærender i morgen tidlig, før vi skal tilbake hit, filme en del og lage mat, sånn at Petter og mamma får seg noe mat når de kommer i morgen kveld. Så vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta.